den lyden, er den på? Er den på? Nei. Jeg av. Off. Offline. Det alt mulig, mannen. Skal vi se? Åh, kjære tid. Det litt. Energi. Yes, da hører alle meg godt. Ja. Regner med det. Ja, veldig bra. Skal jeg prøve å oppføre meg ordentlig? Det blir alltid... Jeg hører liksom når dere introduserer meg, så får jeg det forventningspresset. Det sånn... Ui, skal jeg liksom komme med noe veldig... Altså, vi har forventning til Jesus, sant? Det er jo det vi har. Og det å være flere sammen som... veldig egentlig gledelig og overrasket over at det var så mange som hadde lyst til å komme allerede på fredag, for jeg hadde diskutert med meg selv, kanskje vi egentlig burde ha langlørdag, og så bare, så jeg liksom, man tenker litt sånn da, men når man ser at folk kommer, så kjenner man, åh, det er så godt å bare møtes, rett og slett, og vi har jo valgt å streame fordi at det er noen som har blitt rammet av forkjølelse og sånne type greier, det er jo den tiden. Og da tenker jeg at de som ikke fikk vært her, de får lov å få det med seg likevel. Det er lov å snu på stoler, det er lov å hente seg kaffe, det er jeg som har den er brygget på bønner. Så det er spesielt velsignet, ja. Jeg tror han er god, jeg har i hvert fall snakket på han selv. Men det er godt å være sammen, og sånn som jeg tenker på, hvis dere lurte på dette med klokkeslett i Maraid Sadio, men klokka tre, det er rett og slett veldig greit, da kan du få gjøre det du trenger å gjøre på dagen. Så har du liksom på en måte vært sosial, du har kanskje vært ute og snakket med noen om Jesus, og du har kanskje fått tid til å handle og alt med det sånn, så har du ro at du bare lar roa senke seg fra klokka tre, og bare være innenfor Jesus. Så jeg synes det er litt sånn praktisk. Helgens tema, med rett til å tro. Jeg vet... Så her, ja. Nå er jeg plutselig dobbelt. Dette her med å ha denne rettigheten til å faktisk å kalle seg en troende og si det rett ut, at vet du hva? Jeg tror, og det er dette jeg tror på. Det tror jeg vi må være enda mer glade for og ærlige på at... vi faktisk midt i en verden hvor du ikke får lov til å tro noe som er motsatt av alt mulig annet. Du skal liksom bare følge mainstream, du skal være med på alle slags bølger og svingninger, og du skal være enig med alle, og hvis ikke du er enig med alle, så får du høre det, rett og slett. Jeg skal ikke gå inn på det, men det er ikke alle som er like snille når du ikke er enig med dem i deres vei og deres valg. Vi har valgt å tro på Jesus. Og vi er utvalgt, vi er kalt, vi er hellige, og det står nå at alle de som tok imot ham, altså Jesus, ga han rett til å kalles Guds barn. Og det er vi. Og med de rettighetene og med det som det innebærer, så har vi faktisk fått rettigheter, og vårt hjemland er jo det himmelske. Vi er ikke av denne verden. Vi er faktisk nye skapninger i Kristus Jesus, og med alt det som det innebærer. Og ofte når man deler disse tingene, så blir folk litt sånn, nei, men du må ikke være så, vi må være litt forsiktige, vi må være litt sånn ydmyk, vi må på en måte sitte stille, og vi må tenne et lite lys og be en liten bønn og være litt sånn diskret og ikke støte noen og ikke, altså, hvor kommer det? Det står ikke det i min Bibel. Det står ikke noe om det i min Bibel, at vi faktisk skal gjemme oss i skyggene og ikke bruke vår borgerrett som troende til å være troende fullt ut og tro på alt som Jesus sa. Og ikke bare tro på det, men faktisk utøve denne autoriteten og utøve denne retten som han har gitt oss. Ikke bare til å være Guds barn med som arvinger og med de rettighetene, men også dette her med å utøve den retten som Jesus har gitt oss. Og jeg driver og skriver mine memoarer.
Det er fint. Det høres ut som jeg liksom er ja, 93 og skriver mine memoarer og sånt. Men jeg prøver på en måte å skrive ned litt grann av ting jeg har opplevd. Og jeg kom på, liksom, mens jeg satt på fly nå, så ble jeg sittende og skrive. Men når jeg da sitter og skriver, så reiser jeg på en måte tilbake i denne opplevelsen og tenker, hva var det som egentlig skjedde? Hvordan opplevdes dette? Hva skjedde egentlig? Og denne episoden som jeg da skrev om der, den var litt sånn spesiell fordi at jeg er ikke ferdig med å skrive da, men jeg er på en måte litt sånn midt i historien. Så jeg tenker jeg bare deler det som jeg tenker her. Jeg var på en konferanse et sted, og i denne konferansen så er det er en del mennesker, og jeg står på gulvet på samme nivå som de andre, og jeg har en mikrofon med stativ, og jeg står og deler evangeliet. Jeg står og snakker om Jesus, om hans nærvær, hans kjærlighet, hans kraft. Jeg tror det preka ble tatt opp, men det var ikke viktig. Preka var ikke så viktig. Men det som skjedde var liksom at mens jeg står og preker, så begynner jeg å se at det skjer ting bak i salen. Og bak i salen så er det spesielt ett menneske som virrer fram og tilbake og er ganske sånn opprørt og ganske, virker som på en måte det er en del som skjer, og jeg fikk greie på det i etterkant at det var en del trøbbel fordi at dette mennesket sleit med litt forskjellige utfordringer i forbindelse med rus, i forbindelse med ting, og hadde jo tatt med seg alkohol og gjemt det ute, og hadde laget litt bråk i kulissene bak der, det fikk jeg greie på etterpå. Men jeg står nå her og preker og aner fred og ingen fare. Er det ikke sånn det er? Man tenker, ja, nå er vi her, og herlig med alle halleluja mennesker, og vi har hatt lovsang, og vi er jo på møte tross alt. Og her er jo alle snille, søte, vakre, kristne mennesker. Og så ser jeg det at hun som er så urolig, hun kommer og setter seg på en av de bakerste benkene av dette som... Og hun sitter der, og hun er ganske sånn urolig, sånn som de gjerne er, hvis de kjenner at det er et eller annet som skjer i kroppen. Og hun sitter og stirrer på meg. Hun sitter mer og mer fremoverent og stirrer på meg, og jeg tenker, ja, jo. Så jeg tenker, det er jo ikke så uvanlig det egentlig, hvis man på en måte... Men jeg står og prater om Jesus og hvem han er. Og plutselig så spretter jeg opp bak deg, og kommer gående imot meg, og skriker nærmest. Er det meg du snakker om? Er det meg? Er det meg du skal ta? Er det meg? Og jeg tenkte, jeg har ikke tenkt, jeg skulle ikke ha... Ok, jeg snakker jo bare om Jesus, ikke sant? Men du kommer imot meg helt fortvilet av tårene og fosser egentlig, samtidig som du er helt forvirret og skjønner ikke egentlig hva du driver med. Så hun stiller seg rett foran meg, og jeg står og ser på henne, og jeg kjenner at jeg er rolig. Men jeg skjønner jo at dette her er noe som ikke er normalt. Altså folk oppfører seg ikke sånn, hvis ikke det er noe de sliter med. Så kan vi si, i det hun står foran meg, så bare kjenner jeg seg, så bare sier jeg i Jesu navn. Og hun begynner igjen og er sånn, ja, er det meg du snakker til? Er det meg du prater til? Du vet jo alt om meg. Jeg hadde jo ikke snakket til henne egentlig. Så i hvert fall, så jeg sier igjen og bare, Jesus, da. Jesus elsker deg. Og hun faller sammen foran beina mine som en klut. Og blir jo liggende på kne og bare gråter og er ganske fortvilet. Og jeg tenker da glemte jeg de som var til stede. Jeg tenkte at denne ene er så dyrebar. Så jeg bøyer meg ned og bare begynner å bare si, vet du hva, Jesus elsker deg. Jesus elsker deg. Han elsker deg. Han har kommet for å sette deg fri. Og så jeg husker jo ikke halvparten av hva det var jeg sa, for at jeg kjente hvordan Guds ånd bare elsket dette mennesket. Og bare hvordan Guds kjærlighet bare øsa ut, for han ønsket så inni at hun skulle være fri. Og det som skjer da, for hvis du er av det vettaskretterslaget, så er det noe du skal skru av høreapparatet. For det som da skjer, er dette, hun står jo da på kne, liksom i litt sånn fosterstilling, men så er det dette som er inne i kroppen hennes, dette som hun sliter med. Det tar taket, og hun blir liksom løftet opp, og hun blir bøyd bakover i en ganske unaturlig bue. Men i det hele tatt, med alt, jeg kjenner bare Guds kjærlighet til dette mennesket. Hun er jo plaget, men jeg
kjenne Guds kjærlighet. Jeg vet ikke hva jeg egentlig sier, men etter en ganske lang greie der sånn, så faller han bare mykt ned på gulvet, og tårene renner. Og så etter hvert så får han opp øya, så ser han på meg, og så skal jeg fortsette. Jeg ser at det er en ny glans i øya på. Så ser jeg at nei, det var Jesus som kom og satte deg fri. Har jeg dummet meg ut? Hva har jeg gjort for noe? Har jeg gjort noe dumt? Hva har skjedd? Nei, altså, du har ikke dummet deg ut, for hun hadde ikke det. Men det er denne retten og denne autoriteten som er gitt av Jesus, som bare trår inn når det er et menneske som virkelig trenger hjelp. Som virkelig trenger det. Når det skjer sånne ting, så plutselig så trer det noe inn, fordi at vi er barn av en levende Gud, en Jesus, som har kommet for å sette oss fri. Og hun ligger der, og jeg tenkte, vet du, jeg ljuger jo ikke, hun har ikke dummet seg ut. Jeg kan jo ikke sitte der og ljuger, det går ikke an. Men altså, hun hadde jo ikke dummet seg ut. Men det jeg synes var mest skremmende med hele episoden, det var det hvor redde de kristne ble. Det synes jeg var veldig rart. De ble så redde at etterpå, han som arrangerte denne konferansen, han fikk så mange meldinger av folk som var sinte. Og så sa han, hun der! Han sa på meg. Hun der! Må du ikke få til å preke? Hun er farlig! Det er noe gærent med henne! Det. Vi sa til ham, altså... Hva er det med oss? Vet vi ikke hvilke rettigheter vi har? Vi er faktisk kalt til å sette mennesker i frihet, i Guds kjærlighet, i Guds kraft, i Guds nåde, og holde rundt dem når de er redde, og sier at, vet du hva, Jesus elsker deg. Han elsker deg. Har jeg dummet meg ut? Nei, du har ikke dummet meg ut. Du har blitt satt fri. Og det var sånn, denne episoden på en måte, jeg kjente meg, jeg var på flyen, og så kjente jeg hvordan dette ble, kom opp i meg igjen. Hvor redde de andre var. Troende mennesker. Halleluja og priser Gud og alt mulig rart. Og så begynner dette å skje, og så er det, hva gjør vi nå? Nei, la oss gå hjem, jeg vet ikke. Altså, hvorfor er vi sånn? Har vi glemt hva Bibelen sier? Har vi glemt at Jesus har sagt at han har gitt oss kraft, han har gitt oss makt, han har gitt oss autoritet over sykdommer, over dæmoner, over plager? Han har kalt oss til å sette mennesker i frihet i hans navn. Vi har de rettighetene til å faktisk gjøre det. Vi har rett til å faktisk tro at han bruker oss. Vi har rett til faktisk å tro at Bibelens ord, det er sannhet. Vi har rett til å tro at gjennom å tro på han, så har vi alt det han sier at vi har. Og de rettighetene er ikke jeg villig til å gi fra meg. Rett og slett, jeg har sett for mye. Jeg har sett for mye, og jeg har lyst til å formidle det til de kristne, at du begynner å ta opp de rettighetene du har. Det er sånn som jeg fikk en melding her om at det var en som var syk, og det var en som skrev det, at dette finner vi oss ikke i. Tenk om kristne kunne være mer sånn. Reise seg når våre egne og andre er syke. Men synes jeg, dette finner vi oss ikke i. Vi har rettigheter med Jesus Kristus til å gjøre det han har sagt at vi har lov til å gjøre. Hvorfor sitter vi tafatt og sier, ja, ja, Gud har god råd. Ja, ja, vi må jo tro på at det kan. Hva er det? Det står ikke i min Bibel. Og det er malen. Jeg tror på det som står der inne. Om jeg ser alt manifestert riktig, liksom. Men jeg gir meg ikke, fordi at uansett hva jeg og du opplever, så er faktisk Bibelen fortsatt sann. Hvis du lurer på hvorfor jeg er hes, så er det fordi at jeg har vært på møter. Og så har jeg overanstrengt stemmen min. Det er lov, det har ikke skriket så fælt. Men litt trekk og noen som ikke hører så godt, så blir det mye overanstrengt på stemmen. Så jeg var så uheldig at jeg fikk liksom litt sånn der greie på stemmebåndene, men jeg er ikke forkjølet også, det er ikke det som, men ja, samme av det. Første Mosebok. I første kapittel. Det er et uttrykk som rabbiner bruker, og som også Jesus bruker.
som heter, hvis jeg husker det riktig, så heter det Harishona. Og det betyr i begynnelsen. Altså, det er sånn nå, men det var ikke sånn fra begynnelsen. Vi sier ja, jeg ser du sier det her, men det var ikke sånn fra begynnelsen. Det var ikke sånn Gud hadde tenkt det, det var ikke sånn i planene. Mennesket legger til bud og regler og erfaringer, men det var ikke sånn Gud hadde tenkt det. Så det finnes et sånt uttrykk som brukes her. Og da synes jeg, ikke sant, i første Mosebok så står det i begynnelsen. I begynnelsen. Og i begynnelsen skapte Gud himmelen og jorden, ikke sant? Vi trenger ikke å ta akkurat den biten der. Men så har vi dette med menneske. Og jeg bare løfter den her litt, skal vi se hvordan det går. Første kapittel så står det i vers 26. Da har jo Gud altså laget alt dette her fantastiske, og så står det, og Gud sa, la oss gjøre mennesker i vårt bilde. Oss, det er altså den treenige Gud som snakker om oss. Og så står det etter vår lignelse. Og så står det, og de skal råde over havets fisker, over himmelens fugler, over feer, over all jord, over hvert kryp som rører seg på jord. Og Gud skapte mennesket i sitt bilde. I Guds bilde skapte han det, til mann og kvinne skapte han dem. Og Gud velsignet dem, og Gud sa til dem, vær fruktbare og bli mange, fyll jorden og legg den under dere, og råd over havets fisker og himmelens fugler og over alt levende som rører seg på jorden. Og Gud sa, se, jeg har gitt dere alle planter som sår seg over hele jorden, og hvert tre med frukt som setter frø, og det skal være føde for dere. Og til alle jordens dyr, og til alle himmelens fugler, og til alt det som kryper på jorden, og det som det er levende sjel i, gir jeg alle grønne planter til føde, og det ble slik. Og Gud så alt det han hadde gjort, og se, det var overmåte godt, og det ble aften, og det ble morgen den sjette dagen. Gud skapte mennesket ikke bare til å være til pynt, men til faktisk å råde. Til å ha autoritet, til å ha mandat, myndighet, rettighet. Og det var ikke fordi at de tok det, men fordi Gud sa det. Og det er noe her i begynnelsen. Gud sa det. Gud har sagt at vi skal råde. Det er det han har tenkt i begynnelsen. Han skapte mennesket. Han skapte det for å være sammen med ham. Han skapte det også med råderett over, ikke å herske og råde over hverandre. Det står det ikke noe om, men det står at de skulle herske og råde utover det som var i jorda. Og denne rettigheten, den gjelder fortsatt. Vi har faktisk rettigheter til å råde over omstendigheter på en sånn måte som Gud har tenkt. Og her er jo en av mine hjertesaker, da, og sånn er ikke jeg, sånn, jeg er ikke sånn kvinnesakskvinne. Absolutt ikke. Jeg har studert, i og med at dere har oppdaget kanskje at jeg er dame. Hvis ikke, så bør dere pusse brillene. Og i mange år så protesterte jeg på det. Jeg hadde ikke noe lyst til å være det. Jeg hadde ikke noe problem med kjønnsidentitet. Det var ikke noe sånn krise. Men jeg synes ikke det var noe ordentlig å være dame. Jeg synes ikke det. For jeg synes ikke dame ble opp. Liksom, ja, altså, som jentunge oppretter, så synes jeg liksom ikke at jenter fikk lov å gjøre det samme som gutta. Og jeg synes det var mer moro å gjøre det gutta gjorde. Og jeg synes det var lettere med gutter, fordi at de hadde, du vet, med damer så hadde de et sånt, de har et sånt skjult språk. Ja betyr ikke ja, og nei betyr ikke nei. Skal vi være venner betyr ikke skal vi være venner. Altså, damer, jenter har, begynner tidlig med en del sånne undertoner. Mens gutta er stort sett veldig enkelt. Ja er et ja, nei er et nei. Det er ikke så veldig mye komplisert, egentlig. Det er veldig sånn greit, og jeg synes egentlig fortsatt, jeg er jo godt gift, og veldig enkelt med min mann. Ja er et ja, nei er et nei. Men man husker når han sa ja, når han sa nei, det er en helt annen sak. Men det er hva det gjelder, i hvert fall fortsatt.
Men så jeg sleit litt med det, og med den bakgrunnen jeg har, som jeg ikke har lyst til å gå inn på, så liksom, det ble liksom det at min kvinnelighet, jeg ble, altså, kan man si, ute på byen da, der hvor på en måte, dere er så heldige, så dere har aldri vært der, men der er kvinnekroppen et kjøttstykke. Det er ikke noe annet, vi har ikke noe hjerne, vi har ikke noe vilje, det er bare et kjøttstykke, det er liksom, sjekker om det er liksom hva som er kvaliteten på det her. Og det er liksom ikke noe, kvinner har egentlig fortsatt ikke noen stor verdi ute i det verdslige, rett og slett. De er et bytte, de er liksom, vi er i den settingen der sånn, iblant mennesker som ikke kjenner Jesus. Så jeg vokste opp på hva reisen, jeg synes egentlig at nei, jeg hadde mer lyst til å være gutt, men du vet at det var ikke det at jeg følte meg som en gutt, men jeg hadde mer lyst til å være som en gutt. Så, ergo så ble jeg vel litt av det litt røffere slaget. Jeg gjorde mye gærlig. Jeg har et rulleblad og litt forskjellig som ikke er noen skrytt av, helt til jeg møtte Jesus. Og når jeg møtte Jesus, så tenkte jeg, åh, endelig, nå er jeg fri. Endelig, nå kan jeg få lov å være den jeg er skapt til å være. Endelig er jeg god nok. Endelig er jeg bra nok. Endelig kan jeg få lov til å finne ut hvordan det er å være meg. Og så hamnet jeg da inn i et mannsdominert samfunn som sa det at kvinner har ikke rett til å gjøre det du gjør, Solfrid. Kvinner skal tie. Kvinner skal dekke til hodet. Kvinner skal, dere har kanskje hørt det, litt sånn, kvinner skal ikke huske på menighetsmøte, så var jeg veldig usikker, har jeg lov til å si noe, har jeg ikke lov til å si noe, kan jeg si noe, kan jeg ikke. For jeg skjønte ikke greia fra å føle meg fri til å være meg, så plutselig så endte det med at jeg tenkte, ja, men jeg har jo ikke til stor, jeg tillater ikke en kvinne å være lærer, altså alle disse tingene, og kvinnen ble tatt av mannens ribben, derfor så er hun under mannen, og alt dette her, jeg ble jo undervist i alt det her, og jeg tenkte, ja, men hvorfor i all verdens land opplever jeg at Gud har kalt meg da? Han kan jo ikke ha tatt feil. Og jeg kjempet med det der. Så etter hvert så begynte jeg da, og selvfølgelig å forske på det, for jeg ønsker ikke å gå imot det Bibelen sier. Men jeg kjente det at etter hvert som jeg studerte skriften, så kjente jeg det at Gud har gitt meg rett til å være den jeg er. Rett til å tro at jeg er kalt. Rett til å tro at jeg har min plass. Rett til å tro. Og det gjelder oss alle. Altså disse rettigheter som Gud har gitt oss. Og som jeg da studerer, så er det at men ser du, Gud han skapte mann og kvinne, og her synes jeg det er så morsomt, fordi at det kan du si, jeg er jo litt nerd. Jeg elsker å studere, jeg elsker å grave, jeg elsker å gå dypt inn i materien, og prøve liksom å finne ut, ja, men hva stod det i begynnelsen? Hva var Guds tanke i begynnelsen? Hva var det han mener? Altså, hva mener Gud om saken? Ikke hva mener du og du og du og du? Hva mener min pappa? Min himmelske pappa, hva mener han om alt det her? Og da går man jo til begynnelsen, og da er man i første Mosebok. Og i begynnelsen skapte Gud. Han skapte menneske. Han skapte mann og kvinne. Med sitt bilde, sant? Han skapte dem til å råde. Dem. Ikke over hverandre, som sagt. Men, og disse rettighetene da, som de har også, begynte jeg å studere, og noen andre har kanskje hørt jeg snakke om det før, men en god ting kan aldri gjentas for ofte. Når du går da til det som virkelig er grunnteksten, den første grunnteksten, det som er de første skriftene, så står det det at Gud skapte menneske. Sant? Vi har akkurat lest det. Menneske betyr ha-adam. Ikke Adam, men Gud skapte menneske. Ha-adam. Mennesket. Og så står det det at han lot da, vi kan jo lese det videre egentlig de andre, jeg tror det er kapittel 3, vel, det står, så i hvert fall så står det at Gud, han lot Adam, eller ha-adam, altså menneske, falle i en dyp søvn. Vi tenker at det var Adam, at det var mannen, men det er mennesket. Mennesket, ikke sant, som er skapt i Guds bilde. Så Gud han la mennesket
i dyp søvn. Og så står det, det startet i 4. århundre, så startet det med det at de begynte å si at Gud tok et ribbein. Men det ordet fantes ikke. I den opprinnelige ordforrådet da, til det hebraiske skriftspråket. De hadde ikke et ord for liksom, kneskål og skinnlegg og ankel. Altså, de hadde ikke det. Det var ikke sånn at de hadde kjøtt og ben. Sant? Så de brukte ikke ordet ribben. Så hvorfor de har tatt det senere, og noen påstår jo til og med at det er derfor mannen har et ribbein mindre. Han har ikke det. Altså, vi finner på ting for at det skal passe. Men så hva var det Gud sa? Hvordan er det Gud har sagt det her? Så det som er, Gud la Adam, menneske, i en dyp søvn, og så deler han opp, så han tar halvparten av mennesket, og så skaper han kvinnen ut av det. Men han skaper nok også begge del, for etterpå der igjen så er det mann og kvinne. Til mann og kvinne skapte han dem. Så han fører da kvinnen til mannen, og så sier han, dere skal være ett. Så det betyr at hun er hans bedre halvpart. Hørte han før? Min bedre halvpart. Ikke mitt bedre ribbein. Gud tar ut av det beste, altså Adam, altså mennesket blir skapt av jord. Men så tar han ut av mennesket, så skaper han kvinnen. Og da er det Ish, det er mannen, og så er det Isha, som er da kvinnen. Og hvorfor er dette viktig? Og det er fordi at de skal råde sammen, altså Gud har gitt rett til å råde sammen, rett til å være perfekte sammen, rett til å stå sammen med, så i Guds forsamling, uansett om man er single eller om man er gift, så i Guds forsamling så er det meningen at mann og kvinne skal stå skulder ved skulder. Skal det ikke være noe at de skal råde over hverandre på noe som helst vis? Det skal være at de skal stå sammen. Det har vi rett til, å stå sammen. Og jeg vet jo sånn, i dagens samfunn så har det kanskje blitt i noen plasser at kvinner da skal ha sine rettigheter, så de trykker ned mannen. Jeg hører noen si, mannfolk altså. Er det for slags måte å snakke til Guds skaperverk? Gud har gitt oss rett til sammen å råde. Ordet må være det vi står på til enhver tid. Det må alltid være ordet som har rett. Altid. Og det er sånn, ja, det er sånn og sånn, men i begynnelsen så sa Gud dette. Dette er grunntegningen, at vi kan få lov å stå, og så kan vi si at dette tror jeg på. Dette står jeg for. Dette er ordet som jeg vil stå på. Dette er min klippegrunn. Her står jeg, og jeg står trygt. Og gjennom det, så vet jeg at mine rettigheter som kvinne, de er intakte ifra begynnelsen av. Og jeg synes det er så herlig å si at jeg har rett til å tro at Gud kan bruke meg. Du har rett til å tro at Gud kan bruke deg, enten du er mann eller dame. Eller aldri, altså uansett, det har ikke noe å si om du er 90 eller 19. Det har ikke noe å si at du har rett til å tro at Gud kan bruke deg akkurat sånn som du er, akkurat der hvor du er, akkurat nå. Fordi at Gud har sagt det sånn. Med rett til å tro, hva da? Med rett til å tro at du kan bli frisk. Med rett til å tro at du kan bli hel. Med rett til å tro at du kan legge hendene på de syke, og de blir helbredet. Med rett til å tro at Gud skal bruke deg. Og jeg er så opptatt av det at vi må ikke på en måte overlate disse oppdragene til forkynnere og alle slags raringer rundt omkring. Vi må ta ansvar selv og bruke den retten som Jesus ga livet sitt for. Jesus, han faktisk, han kjøpte oss fri, sånn at vi skulle faktisk kunne tro. Ikke bare på han, men også på oss. Du kan faktisk ha tro på at du er god nok.
Du bra nok, du sterk nok, du den som Gud vil bruke, du den. Og med rett til å tro, det setter oss i en posisjon som gjør at vi må handle på det vi tror på. Og det jo det som liksom litt vanskelig, synes jeg noen ganger. At ja, vi tror det, men det fint som teori. Altså hodekunnskap, men hjertekunnskap. Mamma og jeg, vi bruker veldig mye av denne autoriteten, fordi vi tror faktisk på det Bibelen sier. Og vi har hatt noen runder hvor vi har virkelig blitt overrasket. Man skal jo bli overrasket når ting skjer, men vi har blitt skikkelig overrasket. Vi hadde en episode for kjempelenge siden, hvor det var en ung mann. Han var så uheldig at han hadde grå stær og grønn stær, og forkalkninger på øya. Og de mente at han kom til å bli blind. Rett og slett en unge mann, tidlig 20 år eller noe sånt, unge mann. Det er ikke det at det er noe bedre om du er 50 eller rundt, altså, det er ikke det. Men liksom med hele livet foran seg. Og han hadde liksom gitt opp. Han var ikke egentlig så veldig kristen heller, for å bruke det ordet da. Jeg vet ikke hvordan man er hvis man er sånn veldig kristen, men han var litt sånn, ja, vi får si, ja, jo, ja. Han var ikke helt at han på en måte trodde sånn helt da. Men i den settingen som vi var da, så da var det egentlig Magnus Bjørn som ledet den bønnegruppa der, men jeg har jo fått rapporten etterpå, og kan jeg si, man har kanskje ikke lov å si det egentlig, men altså, mannen min, han har lært hjemme av sin bibelnærte kone, som sier at, vet du hva, du har lov til å gi en befaling, så gjør det. Ok, så gjør han det. Det er veldig sånn enkelt, han tror faktisk på det jeg sier. Men i hvert fall, han leser selvfølgelig Bibelen selv, men allikevel han ser jo, så vi snakker jo om det. Men uansett så hadde jeg på en måte litt sånn, jeg har lov å si det, jeg har nesten liksom trenet han litt hjemme. Ok, sånn gjør du. Og han trodde på meg. Så han benyttet den autoriteten i Jesu Kristi navn. Så han gikk inn i denne situasjonen, og så taler han til disse øynene. I Jesu Kristi navn, og benytter denne autoriteten. Og taler til disse øynene. Og etter hvert som han igjen og igjen taler til disse øynene, så ser han til å sjekke, og så måtte han se på noen sånne greier som sto på en dør. Og han leste jo helt gærent, det var jo bare tull. Og igjen, så bare benyttet han autoritet, så Jesu navn, så talte han til disse øynene. Han talte til grå stær, forsvinn. Grønn stær, forsvinn. Forkalkningen, forsvinn. Han talte direkte inn i dette her. Tenk, har vi lov til det? Faktisk, ifølge Bibelen, så har vi det. Men Jesu navn, til Gud Faders ære, ja. Men det å råde, det å ta tak, det å bruke denne retten til å tro at Gud bruker meg, og han, det som skjer er jo at denne karen, han ser bedre og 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 bedre. Og til slutt så går han og tenker, ja, nei, nå er jeg sliten, nå orker jeg ikke mer. Så vi tenkte, ja, ja, det har vi i hvert fall. Så går det noen måneder, så får vi beskjed at han er på kontroll. Alt av grå stær er borte, alt av forkalkninger er borte, og den grønne stær er vekk. Fordi noen våga å gi en ordre. I dag er en lykkelig pappa. Og han var skikkelig, han leker med barna sine, og han, jeg tror han jobber som noen sånn lastebilsjåfør eller et eller annet sånt, så han har jo, da må du ha perfekt syn, du må ha godt syn på den biten der, du må kunne se elgen. Men uansett, Gud er god, og han har gitt oss rett til å tro at han faktisk gjør mirakler. Han faktisk gjør tegnet under. Han faktisk, han er fullt ut i stand til å gjøre ting gjennom sitt folk. Og jeg synes vi må praktisere mye mer det som står i skriften. Ikke våre egne meninger eller hva andre sier. Noen vil kanskje si at ja, nei, men du kan ikke gjøre sånn, du kan ikke gjøre sånn, du kan ikke gjøre sånn. Ja, men hvis Bibelen sier det, vi har rett til å utøve tro. Og det er så artig for at dere vet at jeg vet ikke hvorfor jeg kom til å tenke på det, men jeg måtte skrive det opp da. Så, ikke sant, dere vet, det er noe som heter, og, altså, på engelsk da,
By the power vested in me, I now pronounce you. Ved den, hva heter det for noe? Ved den myndighet som meg gitt, så erklærer jeg dere å være mann og kone. Ikke sant? Dette her, ved den myndighet som meg gitt. Og det altså, det sies da når folk gifter seg, men det sies også i andre settinger. Ved den kraft, ved den fullmakt, ved den myndighet som meg gitt, erklærer jeg. Sant? Og det som at det er altså noe som har blitt gitt til en person, eller det har altså blitt, skal vi se, jeg har skrivet det på engelsk, skjønner du. Det er altså noe som har blitt altså en myndighet som er gitt deg, som betyr at det kan ikke bli tatt ifra deg fra en tredje part. Altså den er gitt deg, en fullmakt er gitt deg, og den tilhører deg, og den kan ikke annulleres av en tredje part. For eksempel, da, bruk et helt sånn vanlig eksempel, sånn som for eksempel, min mamma, hun trenger medisiner. Det er jo ikke så sjelden at man trenger medisiner når man blir voksen. Og det har gitt meg en fullmakt til å gå og hente medisiner for henne. Det er et normalt språk vi kjenner til. Jeg har fullmakt fra min mamma til å hente ut disse medisinene. En tredje person kan ikke annullere det, eller endre på det. Det går ikke an at noen utenfor på noe som helst vis kan endre den fullmakten jeg har. Jeg har lov å gå i mammas navn, for mamma har gitt meg fullmakt, til å faktisk gjøre disse tingene. Dette er en vanlig praktisk greie som de fleste kjenner igjen. Jesus har sagt, i mitt navn, jeg gir dere autoritet, jeg gir dere fullmakt, jeg gir dere dette. I mitt navn skal dere. Altså, ved den fullmakt som er gitt oss. Dette er jo ting som på en måte er sånn som på en måte folk ikke er så veldig glad for, at det ansvarliggjør den enkelte til å faktisk bruke denne fullmakten. Gud har gitt deg fullmakt faktisk å tro det han har sagt. Å tro at du er god nok, det er deg han bruker. Ikke det at han skal sende noen andre, det er alltid deg. Når det er du som har fått beskjed, jeg husker det var en som ringte til mamma og sa det at Gud har sagt til meg at du skal faste. Og mamma var helt fortvilet, fordi at hun hadde tillit til dette mennesket. Men hun sa, ja, Gud har sagt til meg at du skal faste. Og mamma var helt fortvilet, fordi at mamma har hatt noen problemer med magen. Det var ikke så lenge siden hun har faktisk vært på sykehuset på grunn av en ganske alvorlig greie. Dette er lang tid tilbake. Og hun visste at hun kunne ikke faste på grunn av sin helsetilstand. Men denne dama insisterte jo så veldig, så mamma ringte om meg og sier at men Sofie, jeg skjønner ikke, for hun sier jo at jeg må faste. Så sier jeg at hvis Gud har sagt det til henne, så får jeg faste selv. Hvis ikke Gud har sagt det til deg. Ja. Men igjen, der ble denne myndigheten brukt for å få et annet menneske til å gjøre noe. Så dette kan jo misbrukes også. Men mamma sin var jo heldigvis, så hørte hun på det jeg sa, altså hun utsatte seg ikke for denne helserisikoen. Hvis Gud har sagt det til deg, det er noe annet. Men via, nei, absolutt ikke. Men vi starter denne første dagen med rett og slett bare det at jeg har lyst til å bare få banka det inn i din bevissthet, at du har rett til å tro det som Gud har sagt. At du har gitt autoritet. At du er elsket. At du er skapt i hans bilde. At du er god nok og bra nok. Og at Gud vil bruke deg der hvor du er, i det du er i. At Gud ønsker å sette deg i frihet. Og at Guds folk har rett til å utøve autoritet i sine områder, i sine plasser. Ikke for å undertrykke, men for faktisk å sette mennesker fri. Da
bare fortelle en siste historie i forhold til jeg kommer liksom på det ene etter det andre. Og autoritet er ikke i volumet. Det handler ikke om å skrike og belge. Det handler om å vite hvem du tror på. Du kan bli litt ivrig noen ganger, da. Men det er ikke volumet som gir autoritet. Det som bare skrik høyest prøver, så får jeg som å skrike over hverandre, så er jeg sikker på at det er en annen nei. Det er liksom den minste lille visken, fordi at den onde, han har kommet bare for å stjæle, og myrde og ødelegge. Det er ikke noe annet han holder på med. Han tar gleden din, han tar freden din, han tar helsa din, han tar økonomien din, han tar familien din, han tar alt han kan få kloa i. Han gjør ikke noe annet, bare stjæle, myrde og ødelegge. Men Jesus, han har kommet for at vi skal ha liv og liv i overflod, og Jesus han seirer. Og den autoriteten der, den har vi over alle ting. Og vi hadde en annen dame, Bjørn og jeg, når vi drev og utforsket litt av dette greiene. Vi liker å be for folk sammen, da. Men det skjer jo mye når jeg ber, og mye når han ber, og bare viser det hele tatt. Men når vi ber, uansett hvem vi er, det har ikke noe med navn å gjøre. Det er noe å tro faktisk, at du faktisk kan gjøre det her. Vi hadde en som hadde en forferdelig sånn der, du hadde en sånn kreftsak som vokste i kjeveleddet. Et eller annet, for den var ganske voldsom. Den var, det var selvfølgelig smertefullt. Altså, en svulst. Det var i hvert fall, det var påvist at det var kreft, så de måtte operere. Og Bjørn og jeg, vi var barnslige nok til å tro skriften. Så vi gikk på, vi. Er det lov det? Altså, vi sa rett og slett, det vi kommer til å gjøre, er at vi kommer til å tale til dem, de kreftcellene, og befaler de å krympe og dø. Du kikket på meg med store øyne og bare, kan man gjøre det? Er det lov? Man har ikke lov til å gjøre det. Ja, men skriften sier at liv og død er i tungens vold. Den sier at vi har rett til å velsigne og forbanne. Vi har rett til å tale liv eller død. Og selvfølgelig, når disse her forferdelige cellene er infisert av noe så dødelig og så farlig, og så, det er jo bare rett og slett, jeg beklager, men jeg tror ikke det er fra Gud. Jeg tror ikke det er fra mennesker. Jeg tror det er noe fra han som stjæler, myrder og ødelegger. Og da blir jeg irritert. Da blir jeg sint. Og han får ikke lov til å ta helsa vår. Uansett. Så vi sa til henne, er det greit at vi ber på den natten der? Og hun bare, ja, det var jo greit det. Så vi bare talte, vi befalte at denne kreftsvulsten skulle krympe, at alle kreftcellene skulle forlate kroppen hennes, og at hun skulle få nytt vev, og at alt av smerter skulle forsvinne. Og jeg vet ikke helt hvor mye vi trodde, men det handler ikke om vår tro. Det handler om ordet. Det handler om det at Jesus har sagt at vi kan gjøre det. Og det som til vår store forundring, og spesielt særlig hennes, det var det at hun sa, jeg har ikke vondt lenger. Alt av smerte forsvant, alt av dette her var forsvant, og hun sto der, jeg husker i ansiktet hennes, hun sto i vantro og bare, det er jo ikke vondt. Hvorfor er det ikke vondt? Det er jo alt av smerte var borte. Alt var. Og vi sa at du må bare få nye bilder. Du er nødt til å få nye bilder. Men hun hadde skulle ha operasjon, så hun var ikke helt sikker på om hun tørte liksom å på en måte gjøre noe i den, med dette her. Så. Men når de da kom til dette punktet at de skulle åpne opp og operere, da, så de jo det at denne kuren, den var veldig liten. Den var så liten at de fant den nesten ikke. Og det var helt god i dag. Helt god i dag. Det betyr jo ikke at Bjørn og jeg skal rose sammen. Kan ikke være så barnslig at vi faktisk tror på pappa og Gud. Og tror at han har sagt det. Og han har ment det han har sagt. Og når han har ment det han har sagt, så kan vi få lov å si at han pappa har sagt det, så da gjør vi det. Kan vi ikke ha denne barnslige troen og sette hverandre i frihet og faktisk ta tilbake råderetten når den onde går og stjæler gleden vår, freden vår, kommer med angst, kommer med all verdens betennelser og alt. Altså, så, det, han har ikke lov til det, han har ikke det. Vi finner oss ikke i det. Hvorfor finner vi oss i det? Når vår pappa har sagt at vi ikke skal. Så som kristne skal ikke vi være vettaskremte når vi kommer i møte med pandemier eller hva noe enn de kaller det for noe, alt dette greiene her, sånn. Jesus har sagt, frykt ikke. Det kommer budskapet her også. Frykt ikke, for jeg er med dere. Se deg ikke rådvill omkring, for jeg er din Gud. Denne
forsikringen fra vår pappa Gud. Vi har rett til å tro. Vi har rett til å tro. Og stå på våre rettigheter. Ingen har lov til å ta ifra oss de rettighetene. Det var kanskje ikke helt sånn preke du hadde tenkt deg, men det var den du trengte. Det er på tide i den tiden vi er med dette mørket som vi nå er på en måte lever i. Altså, ja, det er mørketid her i Boet, det er ikke det, men jeg tror det er mørketid egentlig over hele kloden. Og hvis ikke Guds folk snart begynner å tro Gud, og begynner å bevege oss, det står faktisk det at vi skal utbre hans rike. Vi skal forkynne evangeliet, vi skal berøre mennesker med det som han har, og vi skal utøve den retten, altså altså, meg har gitt all makt i himmel og på jord. Hvis han har all makt, hvor mye makt er det? Ja. Hvor mye makt har da den onde? Ja, tror vi det? Tror vi at Gud har all makt? Jesus, meg er gitt all makt, og det var etter at han døde på korset, tok med seg han tok med seg alt av sykdommer, alt av skam, alt av synd, alt mulig, og det korsfestet han der. Tror vi det? Hvis vi virkelig tror det, tror vi at han gikk ned i dødsriket? Tror vi det? Ja, ikke sant? Her kommer trosbekjennelsen på løpende bånd. Ja. Med rett til å tro. Tror vi at han beseiret den onde? Ja. Tror vi at han tok nøklene til døden og dødsriket? Ja. Og så ble han ikke der. Han sto opp igjen på den tredje dag. Dette har vi rett til å tro. Den onde er avvæpnet. Sykdommen er tatt på korset. Synd er tatt på korset. Skam, alt mulig er tatt på korset. Dette har vi rett til å tro på. Og når vi begynner å tro det her, og bekjenne det her, og gå i det her, så tror jeg korsets kraft virker med mye større styrke i oss. Og da vil Guds vilje skje iblant oss. Jesus, han for opp til himmelen. Men før det så sa han, meg er gitt all makt. All autoritet, all myndighet. Gå derfor ut. Så i mitt navn skal dere. Jeg har gitt dere fullmakt. Jeg har gitt dere oppdrag. Jeg har gitt dere det her. Det er ikke lov å sitte her og dingle med beina og si at det gjelder ikke meg. Nei, du har rett til å tro at det er deg det gjelder. Ikke vent på at en eller annen predikant skal komme løpende og dingle med beina og bare være helt sånn og synge med en eller annen tryllestav. Det er ikke det. Du har rett til å tro at det Jesus elsker deg. Nå, her. Og utøve den autoriteten. For dere kommer til å se det fremover nå. Nå går jeg inn for landing. Dere kommer til å se det fremover nå at mørket blir mørkere. Og veldig mange har holdt på med alt for altså yoga, mindfulness, healing, shaman, alt dette greiene her. Som det er jo bare en fest for ondskapen. Alle disse menneskene kommer til å komme. Og når de står opp i ansiktet ditt med alt det de sliter med. Av forskjellige ting å ta, så er det ikke viktig å løpe hen til predikanten. Da må du faktisk bruke din rett til å tro at Gud bruker deg. Og så må du sette dem fri der og da. Der og da. For Jesus kom for å kjøpe oss fri. Så ble jeg sett på et amen. Nå har du faktisk nikket og sagt at du tror på det her. Som er det. Vi har trosbekjennelsen. Men jeg tror vi må utøve vår rett til faktisk å tro. I en mye større grad. Du har autoritet inn i familien din til å skape fred. Du har autoritet til å tale inn der hvor det er uro. Så kan du tale inn Guds vilje og Guds fred. Du har autoritet til å slå på lyset der hvor det er mørke. Du har autoritet over egen kropp. Du har autoritet til å kalle på barna dine og si at du har de tilhører Gud. Altså du har så mye autoritet. Begynn å studere det i skriften. Du har rett til å tro at disse rettighetene tilhører deg. Skal vi be sammen? Herre Jesus,
du som er troens opphavsmann og fullender. Jesus, du er vår tro, det er deg vi tror på, og vi er hjelpesløse uten deg, totalt. Men jeg takker deg, Jesus, at vi har lov til å tro at både Fader og Sønn og Helligånd har flyttet inn på innsida. At Guds rike er inni oss, for det har du sagt. Takk her at vi er et tempel for den Hellige Ånd. Priser deg, Jesus, at du løfter dette opp for oss, sånn at vi igjen ser hvem vi er, og hvem du er i oss. Herre Jesus, jeg bare takker deg for at du igjen børster støv av disse sannhetene, og den rettigheten til faktisk å tro deg på ditt ord. Du skapte oss som menneske, og du skapte oss til mann og kvinne, og du skapte oss til å råde. Herre, lær oss å tro deg og handle på det du sier. Og ikke bare plukke bibelvers sånn som det passer oss, men faktisk å lese det sånn som det står og vandre i det. Takk, Herre, at vi har rett til å være dine barn. Vi er arvinger. Takk, Herre, at vi faktisk er den du sier at vi er. I Jesu navn. Amen. Er det en hjertesak for meg at du skal begynne å skjønne hvem du er, altså? For da kan vi gå sammen. Da kan vi løpe sammen. Da kan vi stå sammen i tro. Når vi kommer til forbønnsbiten, for eksempel, så er det så at veldig ofte så sier jeg at ok, hva vil du vi skal be om? Og så sier jeg bare be. Nei, jeg vil at det to og tre blir enige om å be om. Det skal du få. Da, ikke sant? Så hvis du sier at jeg skal be om... Jeg vet ikke hva det var med det her for noe. Så sier jeg, ok, da er vi enige at vi ber om det her. Og så ber vi sammen om ting. Ikke bare at jeg bare ber om at bønnen over deg vanger liksom, et langt greie. Min bønn gjør ikke noe som helst. Men når vi er enige om hva vi ber om, så får vi det vi har bedt om. Jeg tror det er veldig viktig at vi har et kommunikasjon med det. At vi er enige, at det finnes et løfte her, på at vi er enige. Så... jeg er veldig klar for at vi skal be oppsitt foran med hverandre og alt det her. Det er flere som ønsker forbønn her, så vi kommer til å ha en sånn stund. Jeg skal skru av den der dingsebomsen der borte, og så skal du bare kjenne deg helt fri til å bruke din rett til å tro at Gud bruker deg. Er vi? Amen. Skal jeg legge frem øynene, skal jeg skru av den dingsen der.